Velkommen til vårt niende program hvor vi underviser om Jesus som tjener, lærer og helbreder, men det handler om Jesu liv og tjeneste som er hovedtema. Er det ikke det, Birger? Jo. jo og i siste programmet så snakker vi om Jesus som helbrederen, ja. og i dette programmet så skal vi snakke om evangelisten Jesus, men Jesus som helbreder, han er jo til stede i dag òg. Det er, det er han. Det er Nydelig. Ja, ja. At han har omsorg for oss. Ja, altså, Jesus, det, han er jo vårt forbilde i alle ting. Ja. Så vi som enkeltpersoner, som menigheter, vi må se mye på Jesus. Ja. Eh, for han viser oss hvem Gud er. Ja. Han viser oss Guds hjertelag. Mm. Han, han er den som lever i våre hjerter mm. og gjennom våre liv. Ja. Vi, menigheten er hans kropp. Ja. Det dreier seg om Jesus fra A til Å. Ja, ja. Så da må vi tenke, Hvordan kan vi få lov til å leve mer og mer lik Jesus? Mm, mm. Hvordan kan vi som menighet få representere det som Jesus representerte? Mer mm. mer og mer i tiden som er nå ja. Amen Han er alfa og omega. Ja Begynnelsen og enden. Ja. Og hva midt imellom? Det er jo Jesus, det òg. Ja. <laughs> ja. Så han er livet. Det er jo helt klart. Ja. Jeg har lyst til å begynne litt, Kjell. Ja, gjør det. Før du begynner. Ja. <laughs> det blir vel litt ord til oss begge. Ja, det gjør nok det. Men, det, ja. men Johannes' ja. evangelium, kapittel 1, de ja. første versene. For å forstå Jesu liv og tjeneste, så er det jo viktig ja. å forstå eh, bare, hei, ikke, Vi bruker ikke mye tid på det, men bare lese det. Og ja. Det står i begynnelsen var Ordet. Ja. Og Ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Ja. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt er blitt til ved ham, og uten ham er ikke noe blitt til av alt som er blitt til. Ja. Fantastisk. Ja. I, ham, I ham var liv, og livet var menneskenes lys. Lyset skinner i mørket, og mørket tok ikke imot det. Og så kom det da en mann sto fram utsendt av Gud. Hans navn var Johannes. Han kom for å vitne. Han skulle vitne om lyset for at alle skulle komme til tro ved ham. Ja. Han var ikke lyset, men han skulle vitne om lyset. Hva, hva, hvem var dette lyset? Jo, det sanne lys, ja. som opplyser hvert menneske var i ferd med å komme til verden. Ja. Vi har snakka om Jesu fødsel, om inkarnasjonen, ja. Gud ble menneske. Det sanne lys, mm. som opplyser hvert menneske var i ferd med å komme til verden. Han var i verden, og verden ble, jeg ble til ved ham, men verden kjente ham ikke. Nei. Han kom til sitt eget, og hans egne tok ikke imot ham. Og jeg tror du kan neste vers utenat, Kjell. Mm, det er jo riktig, det. Ja, alle som tok imot, <laughs> imot ham. Dem. dem gav han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. Fantastisk. Ja, Hvilken sannhet! De er født Vers 14 så står det 'ordet ble kjøpt, tok bolig blant oss'. Mm. Vi så hans herlighet, en herlighet som den enbårne sønn har fra sin far. Full. Av nåde, nåde og, og sannhet. Og, ja. og så kommer det da vet du, For det er, det er noen ord her som jeg ønsker bare å starte dette programmet med. Johannes vitner om ham og roper. Det var ham jeg sa Han som kommer etter meg, er kommet foran meg. Fordi han var før meg. Hvilken ja. fantastisk setning! Ja. For av hans fylde har vi alle fått. Og det er nåde over nåde. Nåden står i kø. Ja. <laughs> Nåden står i kø. Ja. Og loven ble gitt ved Moses. Nåden og sannheten kom ved Jesus Kristus. Ja. Og det er ordet som brukes der, Kjell. Ja. nåden og sannheten, det betyr egentlig nåden og det virkelige. Ja. ja. Det er som før. Vi gamle, vi så bare skyggen av, vi så konturene av noe veldig bra. Mm. Men ved Jesus så har vi fått del i nåden og det virkelige. Amen. Det reelle. Halleluja. Amen. Ja. Og da da, vil jeg da, Vi snakker jo om Jesus som eh, videre om, som, som evangelist og sammen med disiplene sine. Og det er Johannes 1 og Johannes-evangeliet. De første kapitlene underviser veldig mye om det. Mm. Og i 1.29 så er det jo Johannes som var, kan vi si, eh, evangelist. Eh, det er jo egentlig tre dager du finner heretter med Jesus og disiplene. Dagen etter står det. Ser, Jesus, ser Johannes Jesus komme imot seg, og han sier, 'Se der, ja. Guds lam, som bærer verdens synd.' Det var om han jeg sa, etter meg kommer en mann, som er kommet foran meg, for han var før meg. Ja. <laughs> der har vi det. Jeg kjente ham ikke, men for at han skulle bli åpenbart for Israel, er jeg kommet og døper med vann. Johannes vitnet og sa jeg så Ånden komme ned fra himmelen som en due og bli over ham. Jeg kjente han ikke, men han som sendte meg for å døpe meg med vann, sa til meg, 'Han du ser Ånden komme ned over og bli over, han er den som døper med Den hellige Ånd.' Der har vi dåpen i Den hellige ånd, ja. kjærlighetsdåpen. Jeg har sett det, og jeg har vitnet at han er Guds sønn. Ja. Og da står det dagen etter så sto Johannes der igjen og hadde det samme budskapet, sammen med de to disiplene sine. Mens han ser Jesus som kommer gående, sier han, 'Se der, Guds land!' Ja. Fantastisk. Ja. De to disiplene hørte ham si dette, og fulgte etter Jesus. Da snudde Jesus seg og så dem følge etter ham, og sa til dem, 'Hva ønsker dere?' Ja. Interessant. Ja, ja. Og en av dem var jo Andreas, da, som vi får se, møte senere. De svarte, 'Rabbi'. Det betyr, mester, hvor bor du? Han sa, Kom og se! Og de kom og så hvor han bodde, og ble hos han den dagen … Kan du tenke deg at Jesus hadde tid med de to? Ja. En hel dag? Ja. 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 Og med det, det var om nå omkring den tiende time. En av de to som hadde hørt Johannes tale, som fulgte ham, var Andreas, Simon Peters bror. Og vet du, det er klart det klart at når han hadde vært sammen med Jesus den dagen, så begynte det å brenne i hjertet hans. Ja, ja. ja. Og så tenkte han 'Jeg har jo en bror, ja. og, må, og broren min, han må møte Jesus!' Ja. Og det er jo sånn vi må ha familievekkelse! Yes. Halleluja! Når ja. vi er sammen med Jesus ja. Og så står det så nydelig Han fant sin egen bror Simon, og sa til ham Vi har funnet Messias! Ja, tenk. Oversatt Kristus. Han tok han med til Jesus, står det. Ja. Halleluja! Da Jesus så på ham, sa han du er Simon, sønn av Jonah. Du skal kalles Kefas, som har overstått, betyr Peter. Og det var Peters første møte med Jesus på grunn av broren Andreas. Ja. Og disse, jeg kan jo tenke, det var jo tre apostler som bodde på samme sted, i Betzaida. Og det er jo nydelig. Ja. Halleluja! Ja. Det med å vinne mennesker lå på Jesu hjerte. Ja, ja, ja. Det var derfor han kom, for å vinne mennesker. Ja. Det er livet hans, følg meg, sier han. Ja. Og det det er jo klart det at I den grad vi er overgitt til dette så jeg, Det er jo han som er menneskefiskeren. Ja. Det er han som er sjelevinneren, ja. som bor i oss. Som gir oss visdom, for dette er en lærdomsprosess og hele livet igjennom. faktisk, Det å være lydig, se mennesker og benytte mulighetene. Og så står det den, dagen etter, står det, ja. ville Jesus dra til Galilea. Og da var det han som fant Filip og sa, følg meg! Det er ganske radikalt! Philip, ikke bare ganske Philip var da fra Betzaida, Andreas og Peters by, som jeg nevnte. Philip fant Nataneel og Satla. Vi har funnet ham, som Moses har skrevet om i loven, og som profeten har skrevet om! Jesus fra Nasaret, Josefs sønn! Eh, kan det komme noe godt fra Nasaret, da? Ja. Er dette noe? Ja, ah, det der, der. Også, da, da forstår du at Nasaret var jo ikke akkurat toppen på en by. Toppers, nei. Men dette det, det, spørrenivået det, det spør, Philip svarte. Kom og se! Ja. For han var begeistra. Yes. Og Jesus så Nataniel komme og sa Og han sier til ham «Se!» En sann israelitt som det ikke er svik i! Ja. Så det er jo ikke de som stiller spørsmål. Det mange av dem er, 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 er ledet og, le og lengter etter Gud. Ja. Og Nathaniel spør ham, 'Hvordan kjenner du meg?' Jesus sa, 'Før Philip kalte på deg, da du var under fikentreet, så jeg deg.' Nathaniel svarte ham, «Rabbi, kan du tenke deg hva, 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 hvordan bildet snudde? Ja. Hvordan ble oppmungeringen? 'Rabbi, du er Guds sønn! Du er Israels konge!' Kan du tenke deg? Og Jesus svarte og sa til ham, 'Tror du fordi jeg sa til deg jeg så deg under fikentreet, at du skal få se større ting enn disse?' Han sa til dem, 'Sannelig, sannelig', sier dere, 'fra nå av skal dere se himmelen åpnet og Guds engler stige opp og stige ned over Menneskesønnen.'' Ja, ja. Halleluja! Halleluja. Du, Det var, mange, var mye finner her. Ja, fin. Finner og fant. fant. Kom, ja. og se. Ja, kom og kom, se! Kom og opplev! Yes. Yes. Så det er sånn det skulle være også når gudstjenestene våre. Kom og opplev. Ja. Viktig med forkynnelsen, men kom og opplev Guds ja. nærvær. Ja. Og at Han er blant oss, og helbreder og forløser. Kan det være noe bra der, da? Ja! <laughs> ja kan det komme noe godt derifra, da? Ja. Er det noe spennende dere holder på med? Ja, ja. hva er det ja. ja. Og så ja, kom og se! Ja. Kom og opplev. Ja. Smak og se ja. at Gud er god. Ja. Ja. Men du, Kjell, du har jo en enkel, sånn herlig undervisning om det å vinne mennesker. Ja. Jeg tenkte litt på det her mens du fortalte om disse. Ja. Kan du ta den? Det er noen fire punkter. Ja, altså det, det er jo klart det at jeg sier det Og det, det å kommunisere, det er ja. jo der det, det ligger mye, og det har jo med den hellige ånd å gjøre. Ja. Og jeg husker jeg i Amman, uh, hovedstaden i, i Jordan, hvor <laughs> ja. den helige ånd kom til med altså, Det er fire ting som er viktig ja. for at du skal være en god kommunikator, Kjell, sa ja. han. Og det ene er at du har glimt i øyet, ja. og så må du ha en porsjon av humor. Og så må du ha en porsjon av guddommelig tro og en porsjon av guddommelig kjærlighet. Ja. Og mikser du dette, så når du treåringen, og holder du ved, så når du presidenten og statsministeren. For alle trenger jo evangeliet, ikke sant? Ja. Ja. Og, og det, når jeg nå da er, er ute med evangeliet, og så, så har Gud undervist meg og ført meg, ikke sant? Leda meg. Eh, det, er, det er trinn, ikke sant? Det begynte med det at eh, jeg var vokst opp på Fåberg, som er jo i Lillehammer kommune i dag, og etter at Gud døpte meg i Den hellige ånd, så begynte han å si Du, du, du har naboer, og jeg sa ikke halleluja til det, for jeg sto og sa at dette, dette, han vil at jeg skal gå over Sveum det først, da, skal, og vitne. Og vet du, Det tok jo i noen uker før jeg var lydig, og så kom jeg av gårde der og var skjelvende, men de, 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 de skjøt meg jo ikke. Helt. 'Kom inn', sa det. Og jeg fikk lov til å vitne at jeg har blitt en kristen! Kan du tenke til, etterpå så var jeg så glad, vet du. For vet du, når du er lydig, så blir du veldig glad! Men så sier Gud det at du har, jo, 'du har jo flere naboer'. Og da begynte treningsskolen, og, og den har holdt på. Akkurat det nå. Så det var en kamp i starten? Ja, kamp i starten var det virkelig. Jeg skal begynne å gå til alle naboene dine … Ja, Hvor lenge var det kamp, da, Kjell? Ja, det, er, det, det er til i dag, det. Ja. For vi har noe som heter kjøttet, men det er en som er sterkere. Det er Den hellige ånd, ikke ja, sant? Ja, ja, ja. Men, men, men det som da utviklet seg, og, og at han, han lærer underveis av Den hellige ånd, og mange ganger så er den unge generasjonen veldig åpen i dag, og, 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 og litteratur er svært viktig. Ja. Så jeg bruker den veien til Gud. Den er jo på mange språk. Og det, det når jeg står ved en kasse, eller når det er åpenhet, så, så sier jeg Kan ikke du lese hva som står her? Og da står det Johannes 1,12, som du leste. Ja, ja. Alle dem som tar imot ham, gir han rett til å bli Guds barn. Og da leser de det høyt, og mange er de som ikke har kommet til å tro henne, mer frimodige enn vi som er kristne. For vi blir redde! Ja. For frykt vinner! Ja. ja. Og jeg, jeg opplevde det i kassa, så har, kassa da, har lest så høyt så alle de andre hører, og jeg tenker, jeg begynner å bli litt, nesten sånn litt skjemt sjøl. Ja. Ja, men så spør jeg, da, når du har lest, hva skjer når du tar imot Jesus? Kristus? For det står det alle som tar imot Jesus, blir Guds barn. Ja. Ungdommene tar det nesten av. Jeg er så overrasket med en gang. Jeg blir et Guds barn, sier jeg. Ja. Og det er jeg klart det. Da har jeg fisken på kroken. Ja, jeg kan ikke si kom på møtet. Nei. Ja, vil du bli det, da? sier jeg. Vil du bli et Guds barn? Og da sier de ja, det vil jeg. Ja. De fleste, faktisk, ja. i den unge generasjonen sier det. Ja. Og, og, og blant andre også. Ja, men da sier Skriften det, sier jeg. At med hjertet tror du, og med munnen bekjenner du. Ja. Og da kan vi be sammen. Ja. Og da ber vi der og da, i kassa. Ja. Du ser jo hvor, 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 hvor frimodig muslimene er. Ja. Ja, bare de husker var i Jerusalem og skulle ha drosje, nei, sa ja, du skal få drosje, sa han. men det er et øyeblikk, nå er det bønnestund. Ja. Så han tok ut bønneteppet bak i bagasjerommet og gikk ut. Og la seg og ba der offentlig Ikke sant Men så kom jeg videre. Men nok om det, da. Når, du da, når vi da har bedt, ja. en kort pønn, ikke langt Ta imot han Inviter Jesus inn i livet ditt, og jeg er veldig nøye på det Guds ord sier. De må få tak i det. For alle mennesker er tilgitt, nemlig. Ja. Det er det ikke vi kristne har forstått. Nei. De er tilgitt. Og når, når jeg ble frelst ikke sant? Så var jeg nærmest ikke en synder. Jeg, synd, jeg, jeg ikke røykte og ikke drakk og så, og så videre. Men når Den hellige jom begynte å virke på meg, så så jeg var en like stor synder som andre. Ja, ja, sant? Ja. Men, men det som da skjer, når de ber en kort bønn, at de forstår, og, og sier takk at jeg får lov til å tilhøre deg og være Guds barn, så spør jeg for å være klar Hva har skjedd med deg nå? Jeg er et Guds barn, sier de. Ja. Og da sier jeg gratulerer. Hva skjer da? da, da, da mange får et helt annet uttrykk. De smiler og sier 'Takk skal du ha'. Ja, ja, ja. Det er Jesus som gjør det. Ja, ja. Det er han som er evangelisten. Vi gjør det så vanskelig, for vi er blitt så religiøse og opptrappet på mange områder. Og vi er alle kalt til å være menneskefiskere. Og så bruker du ofte boka di? Ja, da, jeg bruker den. da. Ja. For, å, for at de har noe å lese, og gir dem etterpå. Ja. Ikke sant? Og de har noe, og er møter Men vet du, mange møter du som aldri har hørt evangeliet, ikke sant? Når de er ut, i utlandet og sånn. Ja. Og det er jo klart det at det er, det, det, er, det er så forunderlig å se hva en hellige ånd kan gjøre Enkelte ganger så kryper hun meg i armen altså, for å si, det er en hellige ånd gjør det! Vi kan bare være enkle kanaler for Guds nåde! Halleluja. Halleluja! Og, og en, et sted som er, er veldig åpent her i landet, ja, ja. altså det er jeg innom, det er på Gardermoen. Ja. Og det har jo du og jeg opplevd ja. Ikke sant, De sammen. Og, ja. og, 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 og den styrken For eksempel når du og jeg er sammen også, ja. Det er en styrken ja. Nettopp dette at vi står sammen, Og, og forhøyer for eh, salvelsen, mm. og man ser hvordan Gud er i aksjon, altså. Ja, ja. Ja. Fordi at det, vi, vi tror det er bare på i gudstjenester vi møter. Nei! mennesker blir frelst og født på ny og helbredet. Der vi er når vi, vi slipper Jesus til. Og så kan det jo hende at hvis vi Bare tenker litt motsatt av og til ja. For vi tror at, alle ikke, at, ingen, at ingen vil høre. Ja. Vi tror at alle er stengt. Ja. Men hvis vi tenker at her er det åpent, ja. her, disse vil høre. Ja, ja. <laughs> Vi bare prøver det motsatte. Ja. Så, så kan det jo hende at du får deg en og annen smell, men, men i hovedsak så er folk høflige. Yes. Og, og du kan, hvis du Da har litt glimt i øyet, mm. litt humor og litt kjærlighet og tro, ja. så kan du nå hjertet. Det er nå du er hjertet. Ja men, altså <laughs> og, og, og vi har jo sett det, Kjell, uansett hvilket land det måtte være i, ja. uansett hvilken religion de tilhører, ja. så er det noe som på en måte er attraktivt med Jesus. Oh. Det er noe med Han som gjør at dette han er verdt å gi videre. Ja, ja. Vi trenger ikke å skamme oss for evangeliet. Nei. Skamme oss for Jesus. Ja. Det, dette er jo en, en side også i evangeliet som er veldig alvorlig. Ja. Ikke sant? Ja. Men vi, vi skal ikke skamme oss. Nei. I am not ashamed of the gospel. Nei. Han sier jo det, det Paulus. Jeg skammer meg ikke over evangeliet, for det er en gudskraft. Ja. Tilfrelse. Ja. Ja. Og, og evangeliet er de gode nyhetene. Ja, Jesus. Ja, ja, ja. Ja. Og det må vi forkynne. Ja. Der skal Gud gi oss kreativitet ja. til å nå ut til andre grupper osv. Ja. Til at flere kan få bli frelste. Ja. Derfor er vi fremdeles her på, på kloden. Ja. Når, når vi snakker om den ene, så er det ett tilfelle som sitter i meg enda. Og det er Altså, jeg, jeg hadde hatt møter i Belfast, i, i Irland, og, og skulle tilbake igjen. Og øhm, over til Hisero. Og så spør jeg vet du, om å få øh, plass for de store beina mine, og, og de er glade for det. Men jeg fikk feil plass. Men så kommer flyvertinna, og, og så sier hun at du skal få en bedre plass. Jeg spurte ikke om det, jeg bare satt og ba. Og så plasserte de meg på et sted. Men det som aldri har skjedd før, noen ganger så kommer jeg igjen andre gang og sier ja. her er det er en plass til deg. Ja. Så blir jeg sittende ved en ung mann. Som skulle til BBC, for at han var en journalist da, og skulle søke om jobb. eller hva det var. Og så begynte han å åpne livet sitt. Og så sa han at jeg har gått i kirken, men det var så boring, det var så tungt. Kan du tenke deg? Hadde mor og far som ba for seg. Mm. Og da ville Gud at jeg skulle få lov til å Og brukte den flyvertinna. Og så måtte han jo selv da, fortelle han hvor Jesus var glad i henne. Ja, ja. Den ene! Ja. Den ene! Det er det du hadde i Lukas 15 også. Noen av naboene dine begynner å be for dem. Noen av vennene dine som er langt borte. Noen av de som var motstandere før, begynner å velsigne dem. Kjærlighetens bakholdsangrep er fantastisk. Det er forbønn. Ja. Ja. Så kan du oppleve at de som har vært mest imot, blir frelst. Halleluja! Ja, ja, ja. Det er bare ja, Gud. Ja, vi hadde, og jeg tenker tilbake til vi var i Hammerfest, Kjell, ja. og fikk vinne mennesker alle mulige, på alle mulige måter. Da. Så husker jeg at jeg fortalte medieten. For å mest bare nyfrelste. Ja. At uh, okay. vi må ut og vitne til mennesker om Jesus. Ja. Og så kommer det en kar til meg og sier han 'Bilgit, jeg kan ikke vitne'. Og så sa jeg Nei, nei, men det er greit, det er greit Men kan ikke du ta de med hit, så kan vi vitne for de? Ja. Så sto han Ja, det, det var jo en kjempeavtale. <laughs> Så han inviterte folk på, på kaffe i kirka, ja. og han vant flere folk med det. Ja. Ved å ta de med Ja, Det er forskjellige måter ja. å gjøre det på. Ikke sant? Ja. Så jeg tenker at vi, Hva kan vi gjøre? Jo, vi kan be, og det skal vi gjøre. Ja. Vi skal be Men det, hovedsakelig så er det ikke det Jesus ber om at vi skal be for høsten. Nei, Nei Vi skal be Høstens Herre om å drive ut arbeidere. For høsten er moden. Så i det øyeblikket at du er villig til å begynne å begynne ta med noen, invitere noen, invitere og så sier jeg alltid at du, ditt ansvar er jo ikke deres respons. Nei. Men ditt ansvar er å invitere. Ja. Om de da sier nei, så har de fått muligheten. Ja. Og, og jeg har blitt overraska mange ganger når vi inviterer. så kan du få nei, det passer ikke, og så Men jeg husker en dag jeg sendte meldinger til, til et menneske i, kanskje i nesten to år. Ja. Men det hadde gått så galt i livet. Ikke, sant? Sendte, ikke sånn der Jeg kom på møte Men jeg sendte oppmuntringer. Og mm. hvis du har lyst, så kan jeg komme og hente deg. Og, mm. ikke sant? Og, men fikk aldri svar. Nei. Men plutselig en dag så fikk jeg svar. Ja. Og da sier det her mennesket til meg at hvis ikke du hadde holdt kontakten den tida, så hadde jeg aldri tort å komme tilbake. Nei. Ikke sant? Og altså, så får det mennesket komme tilbake igjen. Å få gi sitt liv, eller å få kjenne at Jesus kommer der og tar, tok henne opp igjen og ja. var henne en ny start i livet. Ja. Ja. Nø nøkkelen er i dette om du er villig til å gå i treningsskolen. Altså det er det disippelskap. Ja. For det er en hellig ånd som har nøkkelen i dette her. Ja. Og det koster noe. Ja. Enkelte ganger så er det, er det veldig fryd. Du har en et sånt overskudd som du har på et møte. Ja. På en bensinstasjon så er salvelsen enkelte ganger like på deg ja. som du, du og jeg sitter her nå. Ja, ja. Ja. Og da da er det da da kan du ta flere samtidig, og ungdommen Og de, du kan virkelig få oppleve at Gud gjør under, altså. Ja, ja. Og herlige vekkelsesmøter. Ja. Ja, men det har vi sett. Og derfor er det at Jesus Han, han hadde den ene Når det gjelder eh, Johannes 2, så ser du det at det først du under gjorde han i et, et hjem, ikke sant? Men i Lukas Nei, i Johannes 3 så er det jo et interessant kapittel når ja. det gjelder dette med å bli født på ny. Ja, ja hvordan, hvordan Nicodemus, som var i et miljø som var negativt ja. ikke sant? Selv om det var teologisk, så var det, var det negativt. Ja. At det går an, nærmest. Men han, det var noe som hadde skjedd i livet hans. som natta, ja. kanskje sikkert etter uker med kamp, så ja. kommer han. Og, og Jesus bodde egentlig enten i Betania hos Martha og Maria eller, eller overnatta på Oljeberget. Mm. Men da fall, ser du det som for meg, at han banka på døra, og Martha kom ut litt, litt søvnig. Og så er det mulig å snakke med Jesus. Ja. Og så hadde han forberedt prekena si. Ja. Så sier han, når Jesus kommer i døra og ja. Ja. ser på ham Ingen, sier Nicodemus, kan gjøre de gjerninger du gjør Nei. uten at Gud er med deg! Stemmer det. Da bryter Jesus av og sier, Nicodemus, ja. du må bli født på ny. Ja, ja. Født på ny? Hvordan går det helt? Skal jeg atter gå i min mors liv? Da var det rødt i toppen, altså. Og der får vi noe av den viktigste undervisningen som er. Fordi du og jeg lever, vi er norske fordi at vi er født i Norge, og det er bare én måte å komme inn i denne verden på, det er å bli født. Så, og det er bare én måte å komme inn i Guds rike og Guds liv på, det er å bli født på ny. Derfor er undervisningen om bli født på ny og bli frelst. Det viktigste som finnes i universet. Ja. For uten å bli født på ny, så kan vi ikke nå til himmelen. Mm. Og det er ikke vårt strev, men å ta imot Guds nåde. Ja. Så det er så viktig. Og så er det dette her også, og, og vi ser jo Jesus, han, han var hele tiden og Måtte få ut på ulike bygder og byer og streder og forkynne evangeliet. Dele og hjelpe mennesker. Han var hele tiden der for å, for å, for å bringe ut de gode nyhetene. Så sier han jo også at, at 'følg meg, så skal jeg, så skal jeg gjøre dere til menneskefiskere'. Ja, følg meg. Ja. ja, Og så ser vi også i 2. Korinter 5, så er det et nøkkelord, ja. så står det 'da vi kjenner frykten for Herren'. Ja. Søker vi? Å vinne mennesker. Ja, det det. Så det har også det, den trangen til å vinne mennesker har med vår relasjon til Herren å gjøre. Ja. Det har med hva som hjertet er fullt av. Ja. Det har med vår, våre, hvordan vi får leve i en, en gudsfrykt, i en ærefrykt for Herren. Ja. Han har frelst meg, han har født meg på ny, han har rensa meg. Jeg trenger å gi dette her videre. Så der sier han også i vers 14 at det, For Kristi kjærlighet tvinger oss. Ja, det er, er noe som jeg også har lagt merke til med deg, Kjell, at man bare må. Ja. Ikke sant? Ikke, ja. ikke, for det er forskjell Må kan være Må. Ja. Jeg bare må. Nei, ja. Eller jeg bare må. Ja. Dere er to forskjellige. Ja da. Det er En ja. med gnist og en uten gnist. Ja ja da. Men du må ikke fordi at du må, men Nei. du må fordi at kjærligheten ja. sprenger på. Ja. Ja. Og så er det jo slik at ved bruken så oppøver du sansene dine. Ja. Så enkelte ganger så er det en helion sanser der, så se Når vi kan se mennesker, de kommer til å bli frelse ja. Om vi bare tar kontakt med dem. Ja. Og, eller du kan si Der er det åpent. Ja. Og den hellige ånd tar aldri feil, Nei. men bare at han våger å ta steget. Og da sier jeg mange ganger 'Unnskyld, kan jeg forstyrre dere? Hei, jeg har noe god litteratur.' Og der er litteratur viktig, ja. for det er, du må ha et kontaktmiddel. Og når jeg er inne på bensinstasjoner, og, ja, ja. og, be, og, be, og bensintanken min er full, så jeg har ikke fylt, ja. men jeg kjøper en sjokolade, ja. og så føler jeg meg litt fram, ja. og, så, og så kan jeg spørre Og jeg bruker ofte den når jeg har blitt mer frimodig etter hvert, ja, ja, ja. vet du. Tror du, litt på Jesus, og da slipper du Løveløs, altså. Og noen sier hva, hva sa du? De hørte godt hva jeg sa. <try> Tror du litt på Jesus? Ja, jo, jeg har en bestemor som er veldig religiøs. Ja. Og så går jeg i kirken på julekvelden. Ja. Og noen sier også Nei, ikke så, dessverre. Nei, ikke så mye. Men det er så flott da, at da kan du være med å dele det som er livet. Ja. Jesus. Ja. Amen. Og dette er viktig for oss i dag, å, å løfte fram en Jesus som evangelist. Ja, For ja. han bor på innsida av oss, Kjell. Ja, han bor på innsida. Ja. Og han vil at vi skal være evangelister, så nå skal vi be at Gud han fornyer deg og bruker deg mer enn noen gang. Ja. Og Familien din. Jeg takker deg, Jesus, for Den hellige ånd går ut, og du gir oss kraft til å være vitner. Og du skal grave opp den frimodigheten du har, så du skal bruke den, og det er mange som du har sagt det nytter ikke med det. De vil bli frelst når du kommer med kjærligheten fra Gud. Ja. Vær velsignet, og ha en god dag!